Vi har produktplassering. Det går bra. Jeg er jo ikke den viktigste. Nei. Ok. Ok. Ja, da er vi i gang igjen da, med podcast i året, og det er vi veldig fornøyd med. Vi får jo ta en sånn liten introduksjonsrunde som vanlig. Johannes, du kan jo begynne. Hallo, hallo. Ja. Hallo, hallo. Det er tekniker, podcasttekniker og klubbarbeider og gammel kompis av Niklas. Ja. Og så har du spilt i et gammelt punkeband som heter Høygir. Stemmer. Ja. Og så har faren din tatovert de fleste. Ja, Ja. stemmer. Det er jo også min bragd. Det er din bragd. Ja, jeg er jo Niklas. Jeg er jo da denne festivalsjefen på Hellbotn, som har vokst seg stor etter hvert, så det er jo veldig gøy. Og så er jeg også tidligere vokalist. Stått og skrike litt etter hardcore-band som heter Brawl. Jobbet på ungdomsklubb i mange, mange år. Jeg har jo også passet på en av gjestene våre her, faktisk. Så det blir artig. Han husker jeg veldig godt. Du lagde sikkert mitt første riff, vil jeg tro. Ja, Mitt første det riff. kan være, men du var ganske flink når du kom inn også, faktisk. Ja, jeg kunne mest Metallica. Ja. Ikke så mye annet. Det er det jeg husker med deg. Du kom inn, og så sa du 'jeg kan spille gitar'. Og så sa jeg 'kan du det', du? Og så spilte du alle låtene til Metallica. Med solo. Så du var ganske vild. Da var du 10 år, tror jeg, faktisk. Det stemmer. Men det får vi høre litt mer om etterpå. Olav? Ja, Olav spiller i et par band fra Kolbotn, på en måte. Inferno, Coffin Storm er veldig aktive kanskje nå. Og dere har jo slapp vel skive, var det i fjor? Forfjor. Forfjor? Er det noe nytt på gang? Vi liker å ta det sakte. Ja, som Vi trenger- musikken, litt dul. Ja. Vi har vel sikkert, hvis vi vil, så har vi sikkert materiale til en skive eller to. Ja. Coffin Breeze. Ja. Det sa du i fjor også. Ja, jeg sier jo det. Ja, men det er bra. Olav, også har du blitt en ivrig deltaker i podcasten til Hellbotn, da. Det er bra. Tredje gang jeg som elsker å ha fokus og Ja. være på kamera og alt sånt. Og så er du så ydmyk at du er jo ikke med i bookinggruppa heller, vel? Jo, det er jeg også. Stemmer. Ja. Har vært med der i mange år også. Ja, Ja. synser litt. Synser. Ja. Det er bra. Sier at de aller fleste banda suger. Ja. Bortsett fra de vi booker. Da. Ja, bortsett fra de vi booker, da, selvfølgelig. Ja. Det er mange som ikke kommer gjennom nåløyet der. Ja. Ja. Nei, men det er bra. Også Kristoffer, du har jo sagt litt om deg selv allerede nå, men du har jo også vært med mye på Hellbotn i mange forskjellige band. Ja. Se om du greier å ramse opp alle nå. Det er uklart for meg hva som er Hellbotn og sånne andre. Ja. Jeg har vært i Kolben mye. Ja. Det har jeg. Sikkert med husker du hvem som var på Hellbotn spesifikt? Ja. Jeg husker alle, jeg. Gouge? Var det Hellbotn? Nei, det var Nei. ikke Hellbotn. Men nå blir det det. Mhm. Så det er jo litt kult, da. At du er jo i den anledningen at du skal faktisk spille i år. Ja. Men første konserten vi arrangerte på Kolben, da spilte dere. Ja. Med Gouge. Ok. Og det er en av få konserter. Og så har du jo spilt med Flight. Er det Hellbotn? Ja. Ok. Og så har du spilt med Black Magic. Det Du var vel med der òg? kan stemme. Sammen med Jon. Var det ikke det? Jeg lurer på om jeg ikke spilte med dem her, av en eller annen grunn. Men kanskje Ja. Ja, av en eller annen grunn. Ja, jeg mener tror å ikke huske at du var med. Men Black Viper var du i hvert fall med på. Det Det var var jeg med på. debutkonserten til Black Viper òg, husker jeg. Det vil jeg Da tro. har jeg en film av deg med noen kjettinger og greier. Det kan stemme. Ja. Så det er jo Kristoffer, da. Du har vel ikke noe sånn kallenavn, du? Du heter vel bare Kristoffer, du? Jeg heter Kristoffer og Chris Sacrifice i Condor. Ja, du gjør det, ja. Ja. Du har sånn kallenavn. Olav, det glemte jeg med deg, for du har jo også sånn kallenavn. Ja, stemmer. Bestial Tormentor. Ja. Det er bra. Jeg har ikke noe kallenavn da, dessverre. Men jeg har hørt at Gandalf er leder. Ja. Ja, men det er bra. Da har vi klar. Og så har jo du spilt i Condor også, faktisk. Men det var ikke Hellbotn, da.
faktisk. Nei, jeg husker at vi har spilt med Condor noen ganger. Det var en egen konsert med Necromantion og Aura Noir her, som vi skal over til med Ole Jørgen. Dere spilte sammen da. Og Gylve var vel da DJ, faktisk. Ja. Det var den konserten jeg husker veldig godt, hvor vi var sånn... Vi lurte på hvor mange det var lov til å ha der inne. Og da tror jeg det var noen som sa at vi kunne hatt 9 til. Og jeg aner ikke hvor de skulle vært den dagen. Det var fullt. Men, så dere har spilt i sal 4, Ole Jørgen, faktisk. Ja. En gang. Er det det som er Gylvesalen? Ja, ikke enda. Nei. Det er hemmelighet, tror jeg. Sånn. Ja. Men ja, du har spilt der en gang. Ja. Minst. Jeg Ja. har spilt der med Vaklevolen. Ja, Ja, visst har dere det. sant. Dere spilte jo første året dere som vi har på T-skjorta med, i 2014, med Vaklevolen. Ja, Og Aura Noir. det skjer det. Og du har også sånn kallenavn. Ja, også kallenavn. Ja. Olings. Ja. Ja. OG. OJ. OJ. Det er når du spiller fotball, det. Nei, det er for utlendinger som ikke klarer å si Ole Jørgen Å ja. og sånt. Ja. Eller andre. Ja. Så ja, Og så heter du Apollyon, gjør du ikke det? så heter jeg det. Ja. Kjært barn har mange navn. Ja. Så jeg fikk ingen. Nei. Uflaks. Ja. Ja, og Aura Noir har jo spilt nå. Det blir vel 3. gang, faktisk. Ja, Ja. med den sal 4 så må det bli 3. Nei, da blir det 4. Å ja, da blir det 4 da. Ja, for dere, Ja, for det var egen konsert, det. dere steppa jo inn for Razer når de avviste for noen år siden. Det var vi veldig glad for. Og så fant vi ut vi må jo ha en egen en nå. Ja. Og da ble det i år. Men det som blir spesielt i år, det blir jo at dere skal spille skiva som har 30-årsjubileum. Ja. Et eget Black Trash Attack-sett. Mhm. Hvordan går det? Ja, vi driver og øver da. Ja. Ja, jeg vet faen. Vi har vel spilt alle låtene før i en eller annen. Vi er ikke sånn... Vi pleier å grave litt i katalogen og sånt, men det er en del av det som det er en stund siden, og noe som jeg aldri har spilt bass på, for eksempel, og sånt, sånn som Caged Wrath, som vi driver og øver inn nå. Ja. Ja, så nei, det blir jo spennende. Ja. Jeg er jo... Jeg vet ikke. Jo, jeg tror jeg har bestemt meg at det blir morsomt. Egentlig så synes jeg jo sånne ting kanskje, jeg tenker sånn, det kan andre band gjøre som bare har en bra skive. Ja. Men. Dere kan jo ha jubileum for alle skivene. Ja. Ja, vi hadde det på den første miniskiva en gang, men da sa jeg ikke fra til noen først. Sånn, husker jeg bare spilte hele, da det var jubileum. Men. Det er første gang vi skal gjøre det da. Eller vi skal gjøre det et par ganger til i sommer. Og så da satser vi på at det sitter skikkelig kule når vi kommer hit. Ja. Ja. Jeg tror det er mange som gleder seg til det. Ja. Ja. Og så er det jo litt kult at man har en skive som er 30 år gammel. Ja. Ja. Det betyr at vi har vært i gamet en stund. Litt trist og litt kult. Ja. Og så er det jo still going strong, da. Det Ja. trekker jo mye folk. Altså, jeg mener, vi hadde jo dere i sal 4 første gang vi hadde dere. Det begynner jo å bli mange år siden det også. Jeg tror det er en 14 år siden, faktisk. Så, Ja. og jeg husker jo veldig godt husker den plakaten. Det var en av de første konsertene vi arrangerte på baksida av Kolben der. Så det er morsomt å tenke på etterpå. Men jeg husker jo også veldig godt når du hadde avskjedskonserten med Vaklevolen. Ja, var det avskjed? Ja, det var den siste. Eller siste. Ja. Eller var det... Det var kanskje ikke avskjed, det var sånn reunion, eller sånn... Jeg tror det var en stund siden. Jo, det var nesten sånn reunion-aktig greier. Ja. Det er ikke reunion da, vi hadde vært. Når var det? I 2014. Ja, det var det du sa. Ja.
Ja, nei, det kan stemme at det var siste konserten, og at det var lenge siden sist, eller hva som helst. Det var en eller annen slags Jeg tror det var liksom både lenge siden sist og siste, ja. kanskje. Jeg tror det var noe sånt at det var liksom den siste, men så hadde dere lyst til å spille mer, men så ble det ikke noe mer. Og ble Ja, det noe var sånt noen noe. som hadde lyst til å spille Ja. mer. Noen hadde lyst til å Noen spille har mer. fortsatt lyst. Noen har fortsatt lyst til å spille. Men det har ikke skjedd, da. Nei. Nei. Men, så det var faktisk den siste. Var Jeg det kan ikke? ikke huske noe etterpå. Jeg har fortrengt hele Ja. Ja. Ja, Det er 14 år siden, altså. Ja. Ja. Og da spilte jo du trommer. Mhm. Ja. Men du har jo også spilt trommer i Aura Noir. Ja. Ja. Men nå spiller du bass. Nå spiller jeg bass. Jeg spiller vel tromme på alle skivene, i hvert fall litt. Ja. Fram til nå. Ja. Og så skal vel Christian spille på neste. Ja, for han har vært med sånn kun live tidligere. Ja. Eller han var ute en sving, jeg vet ikke. Jeg husker ikke hvorfor han ikke spilte på den forrige skiva, men da Ja. måtte jeg spille selv også. Men nå får han faen meg spille. Ja. Ja, for nå har han vært med såpass lenge. Ja. Altså, vi driver og øver inn låtene med han, og jeg orker jo ikke spille sånn Christian-trommer når Nei, Nei. han er jo flink. Ja. Ja. Så, og han skal jo faktisk spille 2 ganger han på Hellbotn i år. Mhm. Han skal jo ha med Obliteration også. På fredagen. Ja. Så det blir bra. Så ja, og du Kristoffer Gouch, det er jo ikke akkurat ofte det har skjedd. Det er sjelden vare. Ja. One show only. Det er ikke så mange låter heller. Nei, Det henger litt sammen. det henger litt sammen. Hva kan vi forvente oss? Det blir i hvert fall et fullt band, Ja, så det er positivt. jeg håper det. Det er 4 Hvis måneder. ingen blir syke. Ja, ja. Men Det kan jo ikke skje. vi har termin for en baby uka før, så Oi, kan henge. vi får håpe han kommer ut. Har dere noen sånn step-in, da? Nei, Nei. Dere har ikke tenkt det? jeg får møte opp. Du får møte opp, ja. Ja. Så ja, men det blir jo spennende, både med flere familiemedlemmer og konsert, da. Ja. Men dere har jo også akkurat sluppet Var det en singel, eller? Den skal vel komme 29. mai, 29. mai, ja. en EP. Ikke sant? Så det er jo ikke så lenge til. Nei, Hvor mange låter er det på den EP-en, da? det er 5 låter. 5 låter, ja. Så det blir jo også nytt, da. Det er nytt. Vi jobber med nye ting. Vi gleder oss til å få det ut. Ja. Jeg er ganske fornøyd. Så det nye og det gamle, det tar ca. 17 minutter å spille live, da, eller? Ja, det spørs hvor mye Herman øver. Ja. Ja, grindcore går jo veldig fort. Det går veldig fort. Ja. Men det kan gå sakte òg hvis han ikke øver så mye. Ja, hvis det ikke, da blir det dobbelt så lenge. Ja. Vi får jo se, da. Vi får håpe at kanskje det blir en sånn som folk husker. Vi har jo hatt noen konserter i den sal 2 som folk virkelig husker etterpå. Jeg tror det blir veldig koselig. Jeg gleder meg skikkelig Ja. til å spille noe av det gamle. Ja. Ja, og så skal dere jo spille sammen med Obliteration også den dagen. Og Slaughterhead, som vant Metal Battle tidligere i år. Et band fra Bergen som veldig kult, litt sånn, ja, hva skal vi si, Olav? Jeg har ikke hørt det. Nei, du var ikke med, du. Nei, du var sjuk, du. Du var ikke dommer i år, du. Det er en sånn gammel trash, egentlig. Men de gjør seg godt, de gutta der. Altså, hele juryen var i hvert fall enig med at de skulle vinne. Så det blir en fin åpning av Hellbotn i år med 3 bra band i sal 2. Og så skal vi jo ha noen band også i sal 1. Vi skal jo blant annet ha Dead Void. Vet ikke om dere kjenner noe til de, ja? Han Kai Åsevik spiller vel der, blant annet. Mhm. Er det noen du kjenner, Ole? Jeg kjenner Kai. Ja. Men ja, jeg bare så vidt hørte det for å forberede meg til podcasten. Ja. Og det gikk Ja, nå vet jeg hva det er for noe. Ja. Så du har sjekka litt band, ja? Ja, Kult. ikke sant? Bortsett fra deg sjæl, har du noen favoritter, da? Ja. Jeg syns det er Er det ikke liksom den beste line-upen som har vært omtrent? Jeg har hørt rykter om det. Nei, jeg syns det er masse Ja. Jeg er hypp på å se masse av det her, jeg. Ja. Pleier
pleier å være noen sånne store band som jeg ikke er så veldig interessert i, men det har dere klart å holde dere unna i år. Ja. Nei, masse Det er noe jeg ikke har sett om, med sånn Negative Plane og sånn digger jeg. Ja. Obli har jeg jo sett 1000 ganger, selvfølgelig. Ja. Murder Squad, det er de der svenske Autopsy Worship. Ja, det er jo Murder Squad er jo de ga vel ut en skive på, hva var det, på 90-tallet en gang? Var det ikke 2, man tror? Ja, to var det. Og det er vel egentlig gutta fra Entombed og Dismember som er besetninga der. Så her forventer vi oss ordentlig svensk death. Ja, det er veldig sånn autopsi. Ja. Det er jo alltid trivelig. Ja. I din bok så er jo det... Ja. Det blir jo litt autopsi på Gouge-fronten. Ja, det er kult. Ja. Så det blir jo, men det blir jo faktisk samme dagen som dere, det. Murder Squad. Jeg har ikke sett når folk spiller og sånn. Skitsystem har jeg lyst til å se. Ja, det er også samme dagen. Gouge, of course. Steel Inferno. Det er vel det eneste heavy speed metal-bandet vi har i år. Det er jo Steel Inferno, disse danskene da. Ja. Veldig kule. Vi hadde jo de på kickoff i fjor. Og det var jo veldig gøy, fordi vi har jo brukt hotellet på Kolbotn stort sett i alle år, men i og med at vi ikke fikk spons av dem, så fikk vi litt spons fra hotellet i Ski, altså Thon hotell. Og disse danskene, de kjørte vi jo liksom fram og tilbake, og når de var ferdige, så var de helt sikre på at de skulle på sånn skihotell. Så de trodde de skulle på sånn høyfjellshotell. Så de var veldig overrasket når de ikke skulle opp i fjellet og bo der da. Så de hadde liksom ikke helt fått på seg at Ski var et sted å by, så det var bra de ikke hadde tatt med seg slalomski da, men de var veldig kule, og da inviterte vi dem tilbake igjen da, til hovedfestivalen. Så de ble veldig kule. De skal jo da spille på lørdagen, de også. Så det blir jo dere da, på lørdag. Også Murder Squad, Steel Inferno, Skitsystem, Heksvessel. Spiller også den dagen. Det er koselig. Ja. Har du noe forhold til Heksvessel, Kristoffer? Er det flaske rødvin på bordet og... Jeg har så vidt hørt det, men det er veldig fint. Ja. Skitsystem er nærmere meg. Ja. Det var det jeg hørte på når jeg slo i veggen da jeg var 13 år, hadde for mye energi og trente og sånn. Ja. Det var det gikk i. Det gleder jeg meg veldig til å se. Ja. Mye energi. Ja. De kommer jo også med noe nytt nå. Så de er i studio og spiller inn, så jeg håper at det kommer noe før de. Så det er veldig mange som synes det var kult at vi booka skitsystem da. Ja, det er tøft. Så litt på siden. Samme med de som heter Feral Nature, altså hardcore fra Norge. Jeg vet ikke om dere har hørt de. Er det den nederst her? Ja, ikke sant. Feral Nature, med hun Selma på vokal, hun som jobber på Vaterland. Helt rå dame, mye skrik og skrål og ordentlig god hardcore, så det er også verdt å sjekke ut da, på lørdagen. Vi så de på Bylar med Mette faktisk, og så vi de også på Rock mot Rus på Andøya. Vi var jo nominert til sånn pris, så vi var jo der oppe nå i påsken. Så da fant vi ut at de må vi jo booke inn da. De passer jo veldig bra med skitsystem. Jeg skjønte ikke noe av den logoen. Jeg prøvde å... Ja. Jeg skulle liksom sjekke det ut, og så det her klarer jeg ikke å lese hva for noe, så de må jo finne... Ja. Feral Nature. Står det det? Ja. Men de har sånn annavær. Så du ser liksom N-A, og så R. Nature, og så står det Feral. Det er sånn annavær på logoen. De lange bokstavene. Ser du det? Så jævlig smart. Så de lange bokstavene er liksom det ene Så her ordet, og så er det D-en er. Nature. Men ja. Så det nå visste jo jeg hva de het da, så jeg ser det jo. kanskje de burde hatt de lange bokstavene i en annen farge. Eller noe sånt. Ja. Kan ha nature i grønne bokstaver. Så Ja, blir det kanskje sånn grønn og rød eller et eller annet, ja. Så kan vi... Ja, det kan nok være at noen lurer på om det står Exclusive Norway Show, om det er Dead Void, og det er det jo faktisk. Den logoen også. Obliteration er også... Kult, ja. Ja, det var jo, jeg la jo ut en plakat, og da fikk jeg en sånn business-idé fra han fra
den heavy metal-siden, han Yngve, og han sa det at du burde jo lage en app som man kan skanne for å liksom lese logoer. Logotolke. Logotolke-appen! Så for hver gang jeg legger ut noen plakater da, til Hellbotn og sånt, så får jeg ofte beskjed om at det er litt vanskelig å lese logoene. Det er noen ganger vi har vært sånn, skal vi skrive hvem det er under? Men de som vet, de vet jo ofte da. Ja. Ja. Ja, nesten verre med de tre av de som er på kickoffen der. Ja, og det har du helt rett i. Det var jo den jeg la ut da. Det var da jeg fikk tips om at vi burde ha en sånn app. Men ja, det er bra at du drar oss inn på den, for vi skal jo også ha en kickoff som skal være 30. mai. Det er jo ikke så lenge til. Lørdag 30. mai, og det er jo da 4 band da, som skal spille, og det er jo på baksiden av Kolben i sal 4. Der vi startet Hellbotn en gang i tida, når dere spilte med Vaklavor Nævra Noir. Og det ED-bandet som skal spille, som du ser øverst der oppe, det er Eternity. De kjenner dere kanskje til. Ja. Ja. Så, og det er vel, hva skal man si da? Det er vel black metal, ja. Du har kanskje mer bevandret der, Ole, i forhold til black metal-biten. Har du hørt noe på det? Å ja, sånn. Ja, Ja. de spilte på den der slangebursdagen og greier. Så. Ja. Ja. Ja, det er jo en norsk black metal, det. Ja. Hverken mer eller mindre. Ja. Men, og Thomas, som spiller stilig i trommer og alt. Ja. Det blir sikkert flott. Ja. Hva er det disse andre het for noe? Jo, og så er det da Unholy Craft, det er til siden, ved siden av Eternity der. Det er altså, ja, det er også black metal. Det er med han Andreas Tylden blant annet er med der, og han Espen som har spilt i Amulet blant annet, og litt sånn hardcore band også han. Så det er litt sånn prosjekt der, og det har bare skjedd en gang før. De spilte på Orgim, så det er andre konserten de spiller da på vår kickoff. Så jeg tenker at det kan bli veldig spennende, så det er verdt å sjekke ut da. Og så er det ja, fanatisme. Det er jo, hva skal vi si for noe? Det er ny hot young shit. Veldig mange som snakker om de. De spiller jo veldig mye rundt. De spilte vel for fullt på Blitz, og du kjenner vel kanskje til de, Kristoffer? Jeg har hørt litt, synes det er en bra uttrykk. Ja. Jeg gleder meg til mer musikk fra dem. Ja. Jeg så de på den Blitz-konserten. Det var veldig koselig. Ja. Så her bør folk kjenne sin besøkelsestid. Ja, det tror jeg folk Ja. I hvert fall de som er glad i black metal. Og så er det Jarngrim. Og det er jo da, de var jo med på også den metal battle som vi har i februar da. Og de gjorde en fin figur og overbeviste både publikum og jury at de ville gå videre, så de kom på andreplass da. Så da fikk de lov til å spille på kickoff. Og det er litt sånn black metal med tekster fra Harald Hardråde og litt sånn gamle vikingkonger og sånn. Så, men de var veldig kule de altså. Så jeg tror det blir 4 norske black metal band på den kickoffen i år, så de som liker black metal bør jo absolutt kjenne sin besøkelsestid, og så blir det jo da uteservering da med Metal Bastard bak spakene, så det blir litt DJ-musikk og god stemning bak der. Så vi har jo brukt å ha fine sånne kickoffer med god stemning der. Hvordan gikk den dødsmessa, forresten? Er det liksom en del av Hellbotn, eller? Ja, faktisk. Det er gøy at du spør, for det ble jo veldig kult, og vi synes jo det er veldig gøy å gjøre ting for ungdom. Så det var jo egentlig bandet Hevn, som nå begynner å bli sånn 18 da. Og de har jo vært med å hjelpe til på Hellbotn med å rigge og sånn tidligere. Og de hadde lyst til å ha en egen litt sånn ekstrem metall-konsert da, for ungdom. Så de hadde vært i kontakt med Kolben, og da tok de kontakt med oss igjen da. Og da tenkte vi sånn, ja, men vi har tenkt på at det har vært kult å gjøre noe for ungdom, så da gjorde vi det sammen. Og så inviterte vi litt band som da var under 18. Og så tok vi sal 4, og så la vi ut billetter, og så ble det jo helt utsolgt.
Det kom jo masse ungdommer fra fjernt og nært. Det var jo et band fra Trondheim som het Ondarta som spilte, og Tyranni fra Larvik. Så de inviterte litt sånn band som måtte reise litt også, da. Og da er det jo klart, da er det jo litt økonomi i det. For det vil si at det er jo ikke gratis å dra 4-5 stykker fra Trondheim til Kolbotn. Det koster litt både med togbilletter, og du må bo et sted. Men det gikk rundt det og ble en kjempesuksess. Så, Det var kult. Skulle ønske jeg var der. Ja. Og det som var veldig kult da, det var jo at det kom jo også masse litt sånn bransjefolk også. Det kom liksom folk fra Spetakkelfestivalen og Midgardsblot, og Anaconda Booking var jo der med Daniel blant annet fra vokisen i Morbid. Så det var mange som skulle liksom ta bilde og få signert plate, og han vokalisten i Kampfar var der. Altså det var en del kjentfolk også. Olav var jo selvfølgelig der. Så det var, jeg synes det var bra. Ja. Ja. Så det spirer og gror i scenen, det er jo bra. Så jeg tror vi skal kult, se om vi får til noe mer for ungdom utover. Altså, det tror jeg er viktig å gjøre også. Og så oppførte de seg pent. Det var liksom rusfritt og mye godteri. Og vi solgte vel brus for 2500, tror jeg. Så liksom, det er ikke hver dag vi gjør det på Kolben på Sal 4, men veldig morsomt da. Og vi er jo veldig mye ungdomsarbeidere, vi som jobber med Hellbotn da, så det er jo lett å gjøre ting for ungdom. Og det kommer noen godbiter neste år i forhold til dem ungdom, faktisk. Så vi kommer nok til å gjøre noe mer der. Så det har jo liksom ballet på seg litt da. Plutselig så ble det Metal Battle og noe for ungdom og kick-off, og så det ble det mer sånn helårslig. Så vi er jo veldig fornøyd med at vi har fått nå litt støtte fra fylkeskommunen da, til å gjøre disse tingene blant annet, og kulturråd og kommunen da. Det er jo veldig greit, så da går det an å liksom gjøre de tingene. Men det er klart, det har jo blitt mye større enn vi hadde tenkt når vi begynte i 2014. Og ja, kult å få Vaklevorn og Aura Noir, og ja, vi hadde Deathhammer, tror jeg, det året også, faktisk. Og Purple Hill Witch. Så det liksom, begynte i det små nå, liksom plutselig har Sodom vært på Kolbotn, og Destruction har vært der, så det er litt kult da. Ja, jeg synes det er hva skal man si, overraskende at man trenger ikke å booke Destruction for å ha det. Det er bedre uten. Ja, det mangler dere mest på? Destruction? Angrer. Nei, vi gjør ikke det, fordi de var kule, de. Men de slo vel kanskje ikke så mye an som vi hadde håpet på. Nei, det er jo... Ja. Nå kommer ikke de til å se på dette her, så det er ikke noe fare. Altså, for en som har vært Destruction-fan i mange år, og som startet å spille trash metal på grunn av Destruction, så det var ikke den beste opplevelsen sånn sett, nei. De har liksom fått med seg noen yngre folk som ikke er kule, men Sodom har gjort det motsatte. For Destruction var jo kulere å se live for ikke så mange år siden enn Sodom var. Men nå er det motsatt. Ja, jeg så noen sånne gamle, eller litt eldre klipp da, fra Destruction. Det var sånn, oi, det låter fortsatt liksom ganske fett. Og så var det litt annerledes nedstemte gitarer og litt kjente nesten ikke en riffa og sånne ting. Så det var litt trist for meg som gammel fan. Ja. Men det var jo verdt forsøk da. Altså, man kunne ikke vite det på forhånd på en måte. Det er kanskje noe med det. Det er det som er med booking også. Du vet jo aldri hva som slår an og ikke slår an, men det vi vet er at liksom, det skal alltid være noe Kolbotn-forankring på det, og det treffer veldig ofte da. Og så er det gøy å invitere litt utenifra. Men jeg husker jo hvordan vi holdt på da, Olav, når du spilte inn Destruction-ideen. Ja. Og hvordan vi da, for du er jo veldig god i engelsk, og dette var jo før ChatGPT og alt det greiene. Vi mailet mye frem og tilbake da vi skulle sende den mailen til bookingbyrå, og vi fikk det til. Jeg tror jeg aldri har jobbet så langsiktig for et band som jeg har gjort med Gouge. Da. Jeg tror jeg liksom sådde et frø i hodet til Herman for 10 år siden. Nei, jeg husker ikke hvor lenge. Litt sånn, jeg må spille med Gouge. Olav er veldig tålmodig. Ja. Ja. Jeg prøvde å lokke liksom, kanskje vi kunne gjort noe sammen med Inferno og greier,
og Gauch og sånn, så dere har mast i meg. Jeg har mast sikkert på deg også. Ja. Så, men jeg har i hvert fall mast mye på Herman om det. Så må dere levere. Ja. Ja. Jo verre vi har det, jo mer musikk lager vi. Så det går bare fremover. Ja. Jeg har vært heldig nok å høre de nye låtene. Da. Så det er jo veldig bra. Er det på denne avskjedsfesten for Kristoffer du har hørt det, eller? Ja, jeg hørte litt her og der. Ja. Ja, og du er fornøyd? Jeg er veldig fornøyd. Ja. Ja. Det er ikke noe vits å spørre Kristoffer om han er fornøyd, for det er du vel, håper jeg. Jeg er fornøyd. Ja. Hva er den korteste låta? Korteste låta er sikkert låt 1. Låt 1, ja. Ja. Og den klokker inn på 1.20 kanskje. 1.20, ja. Men det er ikke så ille det. Det er ikke så ille. Time Flies med Brawl, husker jeg. Var ikke så mye lenger, faktisk. Har du noen demoer av det fortsatt, eller? Jeg har faktisk det. Det var gøy å høre. Ja. Du kan få noen CD-er av meg hvis du har CD-spiller. Det har du sikkert. Absolutt. Ja. Jeg hadde jo tenkt å få det på Spotify, Brawl. Det er mange som sier det, men jeg er jo ikke sånn teknisk av meg, så jeg har ikke fått det til. Men jeg burde jo kanskje legge det på Spotify. Ja. Det er jo noen som er vokst opp med det òg. Ja. Ja. 20 år. Ja. 20 år med Spotify nå. 20 år. Ja, de har sånn der jubileumssak gående på Spotify nå. Ja. Det er liksom, det var sprøtt å tenke på. Ja. Jeg er helt avhengig. Det er 20 år siden vi la opp. Sammenheng. Jeg tror jeg kanskje har vært med en gang på scenen en gang, med Rabalder eller Crunch eller noe sånt, da, kanskje. Så nei, det er moro, det. Men Gauch er vel veldig inspirert av Brawl. Nei, Indirekte, ja. Indirekte. Det vil jeg tro. Ja. Det er 20 år siden jeg begynte å spille band òg. Noe sånt. Ja, det er kanskje det. Da var det jo det var Brawl og Necromantion Ja. som var liksom på hølet. Ja. Ja, det er mange som er Og de liksom ser helt like ut som i dag. Ja, Så jeg vet. de som har langt hår. Ja, i hvert fall de som har langt hår, ja. Ja, samme stilen. Ja. Hva var det som var første? Var det Condor, eller var det Det første var Sirius. Oi, Men det er før Det er det bare vi som Det er vet for om, din tid. Kristoffer. Ja. Sirius, da var det første bandet ditt, ja. Og så var det Repellent, og så møtte jeg Herman på videregående. Ja, for Repellent husker jeg. De Ja. var på MySpace. Ja. Husker jeg sjekket ut etter tips fra Gylve. Var sånn, jeg må høre de. Hvilket år var det? Husker du? Repellent vi ga ut demoen i 2009. Ja. Så ser jeg nå at det var noen i fjor som sendte melding om at de fant den demoen til 15 kroner på en bruktshopp et sted. Så den har faktisk gått ned i verdi i forhold til alt annet her i verden. For du solgte den for 20. Sikkert. Ja, men det er gøy. Repellent, det husker jeg også faktisk. Og Sirius. Det er litt gøy, da. Jeg syns Repellent er det beste jeg har vært med på så langt. Jeg er Det enig. blir ikke bedre enn det. Nei, Liksom. nei. Repellent husker jeg òg. Ja. Dere spilte booka dere på klubben i Krokstad en gang, gjorde dere ikke det? Ja, Spilte sammen med Crunch. da har vi noen syke bilder av Sven Erik med en mohawk, og Ja. veldig spesielt. Det var en kul konsert. Var du med på disse kakelotteriene vi hadde i gamle dager òg, for å få til Tårnåsenfestivalen? Det tror jeg ikke. Nei, vi lagde jo mye av 80 kaker. Så vi solgte sånne lodd for å få nok til å ha denne festivalen oppe på Tårnåsen. Jo, da. det høres kjent ut altså, Ja, når du sier det. kom med kassegitar og da var det en del hanekammer. Jeg husker Glenn, Patrick fikk kjeft av Glenn for han slapp hanekam. Det glemmer jeg ikke. Fikk beskjed om å gå hjem og gre opp kammen. Da. Han skulle selge lodd på lørdag på Prix på Tårnåsen. Men det var en fin tid, da. Ja. Det var en fin tid å vokse opp med hølet. Altså, det er jo vi som er litt eldre enn. Vi har jo forhold til hølet, vi òg. Jeg husker jo veldig godt Ole Jørgen spilte i alle band på Kolbotn kino. Nesten. Det var sånn Follo-rock eller noe sånt. Så synes jeg du stadig vekk var oppe på scenen. Det var det så ofte. Kanskje to-tre. Ja, 2-3 ganger. Men du var vel mer på Vassbånd? Ja, vi øvde Ja, på Vassbånd, Ja. men jeg øvde ikke der, gjorde jeg vel. Men det var der vi liksom gikk på. Det var fritidsklubben vår, men vi øvde på hølet. Det var sånn på videregående. Da var det Nils Yngve og greier. Ja. Still going strong. Han er fortsatt der, han. Ja.
Så hølet har nok betydd Det er noe spesielt med hølet. Vi har begynt å øve der igjen for noen år siden, og vi lager mye bedre musikk. Så Ja. man må dit, tror jeg, Ja, man må for å få innom. det til. Ja, men det er jo bra. Jeg husker jo den der grusbanekonserten med Dark Throne, blant annet, i 89, eller hva det er. Som også er filmet, men som, ja, det har jeg fortalt før. Det er noen som tok over med en sånn boksekamp på VHS-video. Det hadde sikkert vært kjempemye verdt nå, da. Men jeg husker, vet ikke om jeg tror du var med på det, Jørgen. Vi spilte i gymsalen på Tårnåsen skole før den brant. Det var en sånn der konsert hvor vi fylte den der gymsalen med folk. Ja. Jeg tror kanskje du også spilte den gangen. Det var masse band. Hvilket år var dette? Ja, dette må ha vært på 90-tallet en gang, kanskje. Var det Midten av 90-tallet. Eller begynnelsen av 90-tallet. da Stoffer og Gunnar og Rikard Mo hadde grindcore? Ja, det tror jeg bandet? faktisk. Det var på Høla, var ikke det i hvert fall det eneste gangen jeg har sett dem. Ja. Demente. Var ikke det på gymsalen? Jo, det var i gymsalen. Eller Rogga, det var band han nå, tror jeg. Mopswingers, eller hva det heter for noe. Nei, det var masse band. Det var jo Pedro som var den store helten, husker jeg, i gamle dager. Ja. Ja. Han spilte Newton Jericho, heter vel det bandet han spilte i. Newtown. Flaming Youth, heter det. Flaming Youth. Jeg husker han spilte den der Barna Regnbuen på Kolbotn kino en gang. Det var første gang jeg så han. Ja. Alle skolene kom for å se. Ja. De følte jo den der borgerhallen der over kinoen. Burger. Ja, det var stappa fullt. Husker jeg. Til og med Kronprinsen var der, for de gikk i samme klasse på KG. Så det var tider. Men da var det jo sånn smekka fullt da, hadde konserter da, på den tida. Så. Men når begynte dere å spille sammen da, i band? Hva var det? Paro 90? Ja, Var det ikke 90 omtrent da? Det var kanskje 90 omtrent. ja. Vi gikk jo sånn i første klasse i 81 og også videre til 9. Og så 90 møttes vi. Jeg hadde bare sett Olav rundt, tror jeg. Vi kjente hverandre ikke før det. Nei. Nei, Møttes på videregående. Eller jeg visste jo du var kompis med Erik Dele, og sånn, så jeg at han hadde noen patcher, og jeg la jo merke til folk som gikk rundt. Ja. Ja, jeg tror jeg hadde Darkthrone-gutta. Creator-ryggmerke, tror jeg jeg hadde på Out of the Dark. Ja. Out of the Dark. Men du hadde et sånt dubious Kiss-merke der, var det Smashes, Trashes eller noe sånt? Ja, jeg måtte bare ta Kiss var jo liksom selvfølgelig verdens beste band, så jeg måtte jo bare eneste ryggmerke jeg fant med Kiss, det var liksom, ja, jeg må Ja. Sånn var det. må ha Kiss. Ja. Og så bytte jeg til Creator, og så hadde jeg tegnet, jeg kan ikke tegne, men jeg fikk noen til å ta Anthrax-logoen og Suicide Tendencies-logoen over og under. Da. Ja. På olajakka? Ja. Ja. Ja, for dere er jo ikke fra samme. Du er fra Sofimer, og du er fra Kolbotn. Så dere møtte hverandre da først på videregående, dere da, i sånn band. Jeg tror vi møttes rett før. For som Tom Remberg, han tror jeg var i 9. klasse, tror jeg, kanskje. Ja. For jeg fikk vite at Ole Jørgen hadde så fett platesamling med blant annet Darkness Descents og Metal Church, første skiva. Ja, ja. Jeg hadde ikke så mye tilgang til det var jo ikke noe liksom, måte å få hørt det hvis man ikke kjente folk som hadde ting. Men det var nok for jeg begynte jo på videregående i klassen hans, så det var sikkert det. Og Ja, så han var spilte ikke det dere fotball sammen da? Tom Remberg, Ja, han spilte fotball. Ja, han spilte fotball et kvarter. Men men jeg spilte bare med de flinkeste på første laget. Ja, jeg stemmer. Ja, da var det kanskje på videregående. Da. Ja, for det er det ikke sikkert det er så mange som vet, at du faktisk er jævlig flink i fotball. Jeg gjør ikke det. Men jeg spilte på det beste laget, i hvert fall. Ja, for du er du 74? Ja. Så du er jo 2 år eldre enn meg. Ja. Og vi var også ganske flinke i fotball, 76-kullet. Vi kom langt i Norway Cup og sånn. Og jeg husker at du var flink. Vi følte jo med på de som var eldre og sånn da. Og så har vi jo hatt Hellerassen fotballklubb, som vi har hatt oppe på grusbanen der. Kan jeg løpe på toalettet? Ja, klart du kan det. Nei, du får ikke gå på do, nei. Det husker jeg faktisk, at du hadde tinga inne fortsatt, du. Ja,
Jeg husker jeg måtte ut på natta en gang, for Olav trodde ikke på at jeg kunne trikse 1000. Og så dro vi ut på Fløyspanjordet, og så bare tok jeg 1000, og så tok jeg med hånda etterpå. Ja, stemmer. For det har jeg gjort 2-3 ganger. Sånn. Jeg tror ikke jeg hadde klart så mye mer, for du blir jo svimmel av det og sulten, og det tar så lang tid. Ja. Men Det var så er det deg mye og, fettere, og deg og Erik Dele var de ja. som jeg kjente som kunne det. Ja, for han var også ganske flink, husker jeg. Ja. Sykt. Men jeg synes 1000, det høres helt absurd ut. Ja. Men det ble ikke fotballkarriere. Nei, det gjorde ikke det, altså. Det ble sånn der vinteropplegg å trene ute på vinteren på den der harde grusen oppå der. Ja. Og løpe og ta armbøyning. Nei, uff. Ja. Spesielt den der grusbanen på Sofimer der, som gikk sånn skjevt nedover, Ja, ja. og den ble hard på vinteren, husker jeg. Huff. Jeg datta vel når jeg var sånn 16-17 år, jeg husker jeg knakk beinet, og da var det over. Ja. Bedre å være inne i øvingslokalet og Ja. snekre rock. Dere band, ja, i stedet. Det. Men første bandet dere spilte sammen, var det Lamented Soul? Morax heter vi. Morax var det, ja. Vi het Morax Men det er først. forløperen til Ja, ja. Lamented Souls? Ja, vi hadde et par navn Ja. gjennom der, men det ble til Lamented Souls et navn som sånn etter påklokskapens ånd er litt pinlig, Ja. synes jeg. Ja, fordi historien var Morax, det var vel sikkert du som fant på det også, men så Ja. kom den der første Arcturus-singeren, og der er det på B-sida var det en sang som het Morax, bare faen, nei, nå er det tatt, så må vi finne noe annet, tenkte vi da. Å, ja. Ja. Og så fikk han en eller annen fanzine som han ikke kunne klare å tyde, apropos alle disse logoene her. Han trodde det var Damned Souls. Ja, det var, eller det Nei, var Damn. den het Damned Souls, Ja. men du trodde det sto Lamentet, så Ja. nei, da tar vi det. Ja. Og så ble det det, da. Ja, vi var litt mer sånn der følsomme sikkert også på 90-tallet der. Ja, det var litt sånn første, det var da sånn Paradise Lost og alt det der kom, og så var jeg vel litt sånn inspirert av det. Ja. Ja. Vi startet liksom litt sånn Death Doom-aktig Og ganske plutselig tidlig. var det noe black metal-riff, og det var sånn, vi var ikke så flinke til å spille, så det var sikkert derfor at det var greit å spille litt saktere og sånt. Ja. Og så plutselig fant vi ut at vi hadde med Simen i bandet som kunne synge litt Ja. ordentlig, og så Ja. var det sånn, ja. I stedet for at han skulle spille trommer, så var det greit at han sang og spilte gitar, for han kunne spille gitar bra. Ja. Det kunne ikke jeg. Nei. Så, For Simen var med helt til å begynne med han òg, eller? nei, Nei. vi var Tom da, igjen. Han var jo med egentlig en Ja, periode. sant det. Petor. Og Petor, ja. Ja. Eh, Men Einar, da? Når ble han med, da? Einar ble med etter vi egentlig skulle gitt en sånn der split-singel med Old Man's Child, var det? Nei, var det det? Ja. Nei, Jeg husker ikke, vi spilte i hvert fall inn noen låter på lydskolen her. med Sven Erik. Ja. Og etter det så var det ikke så lang tid før Einar ble med. En stund før vi skulle liksom prøve å spille en skive. Ja, fordi Simen gikk jo i klassen min, og han kan jo spille alt. Ja. Han ser av instrumenter. Det er ekkelt. Så ser en eller annen fløyte eller hva som helst, så klarer han å spille et eller annet festlig. Men vi trengte trommis, og da inviterte vel jeg han med, tror jeg, for han gikk i klassen min. Innflytter fra Langhus. Og så ble det gitar og vokal på han etter hvert. Ja. Og da ble det Einar på trommer. Og så var det alltid vanskelig å finne bassist, da. Så jeg spilte jo egentlig gitar der, og så var jo jeg den som var dårligst til å spille, så da begynte jeg å spille bass. Ja. Og jeg har fortsatt å spille bass. Men Ole Jørgen spilte også trommer, da. Ja, det gjorde jeg. Ja. På lydskolen her. Da var det Ja, også når jeg og Simen gikk på folkehøyskole, så spilte vi noe greier som jeg spiller tromme på. Gjorde ikke det? Kanskje? Ja. Det ble vel aldri brukt til noe, kanskje? Men, Jo. Nei, jeg vet ikke. Nei, jeg husker ikke. Heller. Det Det er så lenge siden. Det er lenge siden. Ja. Men det er jo litt gøy at dere het Morax, da, for det er jo et annet band nå som er ganske kjent med det navnet. Eller, Ja. de er jo ikke så gamle, da, men Remi og gutta fra
Ja. Fusa? Eller nei, Fosen. Men vi var fus. Vi var Men dere var Fus, ja. Ja. Ja, det er også ganske, Men, de hadde jo i fjor. De er også et veldig kult band, da. Ja. Ja. Det Morax det låter mye bedre enn det vårt Morax gjør. Det gjorde nok. Men vi het i hvert fall det da vi var med på den Follo-rocken, eller hva faen var første gangen Ja. der. Ja, nede på kinoen der, ja. Ja. Vi fikk kritikk, hva var det? Vi fikk sånn derre etterpå han mente det hørtes som en blanding mellom Laibach. Laibach. Men så gikk vi litt over i heavy metal-tralten. Eller noe sånt. Jeg skal ikke si det, det året der vant vi faktisk publikumsprisen. Ja, på Hadde den. med masse venner, da. Ja, vi var alle fra hele rasen. Og Tårnåsen kom, jeg var flink til å fri til publikum. Og da vant vi sånn tid i studio, det kreativ studio. Så vi fikk spilt inn en sang eller to der da, husker jeg. Men det var litt kult da, for der har det jo vært en del andre band som har spilt inn nå. Ja. Ikke har dere vært på kreativ studio? Nei. Aldri. Nei. Nei. Jeg har vært der når Beyond Dawn spilte inn Ja. en single, tror jeg. Ja. Den eneste gangen jeg har vært inn på studio. Ja. Og så jeg bodde jo rett opp i veien for studio, så da husker jeg så de Dagstrøm-gutta når de spilte inn der. Ja. Og de så brutale ut, husker jeg. Særlig Ja, vi gikk jo sammen oppover fra vertene på Benseren der, eller hva det var. Eller hos broren min på videosjappa. Ja. Ivar synes jeg alltid var så Men de skummel. hadde liksom på sminke og sånn da de var Ja. på vei inn for å spille inn A Blaze in the Northern Sky. Ja, de hadde på sånn corpse paint, Ja, ja. liksom. Ja. Og skinnjakke, og så var det dritvarmt ute, mener jeg, husker jeg. Ja. Men det inngikk ikke noe kompromiss med været. Jeg husker back in the days så var det noen som hadde møtt Gylve på Elm Street i full skinndress med sånn 23 grader ute på sommeren. Og da var det en som sa, død, er det ikke litt varmt med den outfiten i dag? Så han bare sett på den og sagt, jeg inngår ikke noe kompromiss med været, ja, altså. Så de visste å te seg, de gutta der. Jeg synes også Ivar var litt skummel, faktisk. Han bodde jo nede i gata for meg, så han var ganske tøff. Men apropos corpse paint, har du noe forhold til corpse paint, Kristoffer? Apropos Corps. Er det noe du bruker? Jeg har hatt hvitt og svart fjes en gang, men jeg husker Ja. hvordan det skjedde. Nei. Jeg har jo også sett at du hadde litt men det er ikke corpse paint, men i Flight så bruker du jo litt sånn At jeg har begynt med litt greier. Ja. ja. Så har du vel hatt litt mer den der Celtic frost med svart. Ja, det er Mions Hill, vil jeg tro, mest. Mayen Silja. Åh, det er Lite av det i de andre bandene. Ja. fett band. Ja. Må jeg si. Så det er greit med litt corpse paint. Kanskje man skal dra i gang Mines Hill igjen nå? Ja. Ja, apropos. Jeg tok en titt på råfilene, men ja, la på litt klang. Det låter ganske kult. Jeg har plakaten hengende i kjelleren, faktisk. Fra den skiva. Fikk den av Jonas. Jeg har de fleste plakatene liggende. Ja. Men Mayen Sill mener jeg spilte på den første Hellbotten i 2014. Ja, det er sant. Det kan stemme. Så du får si fra hvis dere skal gjøre reunion. Da skal vi Så gjøre plass. Så kan vi så et frø hos deg nå. Da så vi det frøet nå. Så om sånn Ja. 7 år, så kanskje. Ja. Ja, det er nok mer Flight som er aktuelt, vil jeg tro. Ja. Og Gouch akkurat nå, da. Flight og Gouge, og kanskje noen, vi har et nytt black metal-band som vi holder på med, som heller er Ja, aktuelt, vil det jeg tro. burde vi jo kunne se litt på, da. Senere motstand, øve med litt flere folk. Ja. Og så må du jo få på korpsbanden der, da. Kanskje. Ja, vi får se. Men du, Ole Jørgen, du har jo et forhold til korpsband. Ja. Ja. Men du bruker ikke det Evra Noir? Det har du aldri gjort? Nei. Nei. Eller vi har hatt litt sånn der Slayer-fjes innimellom. Ja. Men det er lenge siden. Ja. Nei, folk får holde på, men det er noe jævla clean, da. Ja. Er det? Jeg har begynt å få stier på øyet som kommer igjen og igjen og igjen, så nå Den får du på, ja. tør jeg ikke å ta på det engang. Gylve sa når han var her at de hadde sånn blyantspiss som de begynte med for å dra rundt øya da, som, når de skulle lage det i Maridalen. Så, men det er jo sånn, har du en sånn signatursminke nå, eller er det liksom... Nå? Ja, Sånn ja for det er mange som har det. ja. Ja. Nei, jeg måtte ha I tiden i Immortal, mener jeg, så hadde Immortal, de de jo... har litt mer sånn Kiss-opplegg, så da ble jeg nødt til å prøve å lage noe
noe som lignet. Ja. Men jævlig lett for han Olve, da. Men, Han har jo sin signatursminke. så lett. Mens jeg hadde masse sånne krinker og nei, det var fælt. Ja. Stakkars Kiss, jeg vet ikke det holdt på så lenge. Kunne ikke si at nei, jeg dropper den der corpse-painten. Hadde det blitt god stemning hos Abbat da? Måtte vel ha corpse paint og svart hår, ikke? Ja. Jo, det var ikke noen farger i bladskyrk. Så Ja. måtte ha Ja. farge håret. Ja. Ja, det er koselig da. Så det var din periode med svart hår? Jeg hadde det før det, ja. Hva med i Gorgoroth? Måtte du ha Nei. Der var det ikke noe. Nei. Men der hadde du ikke det? Eller hadde det? Hva da? Jeg hadde både det og det, men jeg hadde Både ikke... corpse paint og svart hår i Gorgoroth? Jeg tror ikke jeg hadde så... Jeg spilte jo bare et halvt år eller noe, men det var kanskje... Jeg tror ikke jeg hadde svart hår akkurat da, nei. Nei. Men du bodde du i Bergen i den perioden, eller? Å, nei. Så du ble Ikke bodd på Vålerenga. bodd på Vålerenga? Ja, det er bra. Men du møtte jo Abbat igjen når vi hadde det med... Det var jo den siste konserten vi hadde med der Motorhead coverbandet Bombers. Bombers. Det var jo hyggelig. Det husker jeg han sa det. Det var så hyggelig. Jeg har ikke sett Ole Jørgen på kjempelenge. Nei. Så han skulle bak og hilse på deg. Ja. Ja, nei, da hadde ikke vi sett hverandre på en stund, get. Ja. Morsomt. Det var morsomt. Ja. Det er jo mange som sier det om Hellbotn, at det er en sånn, nesten en sånn klassereunion med norske musikere hvor man møtes der, og det er hyggelig. Og vi blir jo ikke kvitt folk med det første heller. De elsker jo å sitte ute i den baren og bable om gamle der og høre på Marius og DJ-ene. Da. Det er også en sånn fin greie med Hellbotn. Jeg husker jo jeg hadde disse unggutta mine, de som var med å ha dødsmesse, de sto med litt sånn lange øyer når de sto både deg og ja, det var han Kjetil fra Satyricon sto der også. På dødsmesse? Ja, de som var med å arrangere dødsmesse for Ja, ja, noen år sånn, siden, så ja. var jo de var med å rigge og sånn da. Ja, ja. Og de syntes jo dere var veldig kule. Jeg husker jeg måtte ta dem med bort for å si at ja, det kan jeg hilse på da. Så de synes også det var litt kult, disse ungdommene, at det er så mange kjente norske musikere samlet på et sted, liksom. Men kreds til dem, det låter dritfett, og de spiller veldig mye primitivt, alle de bandene som jeg sjekket ut i hvert fall, fra Dødsmessa. Ja. Så jeg var skikkelig fan. Absolutt, og Hevn kommer jo med ny musikk nå også, faktisk. Så de kan nok være et sånt band som holder arven fra Kolbotn-området. Veldig hyggelig og veldig bra. De er flinke. Så det tror jeg kan bli kanskje det neste fra Kolbotn. Ja, det må fortsette. Ja. Så det er gøy at det kommer nye unge bak, for all del. Og der har jo dere vært inspirasjon da, for mange. Det er gøy. Så det må man fortsette å holde på med. Så ellers er det jo viktig at folk kjøper billett, da. Det vil jeg jo si. Og da kan man jo gå inn på Ticketmaster og kjøpe billett til årets kickoff, 30. mai. Men også Hellbotn, nå ligger jo også dagsbilletten ute, da. Så nå har det jo begynt å gå både fredag og lørdag, og vi har solgt mye festivalpass i år. Ja, liksom at jeg kjøper festivalpass når det er den plakaten her. Ja, det har jeg lagt merke til. Når jeg la ut dagsbillettene, så gikk det jævlig mye festivalpass. Så det var åpenbart at noen tenkte, nei, jeg kan ikke velge. Så da ble det festivalpass. Så jeg tror ikke det er mer enn 150 festivalpass igjen jeg nå. Så det kan være lurt å kjøpe. Det er ikke noe vits å vente i hvert fall. Og så er det jo ikke veldig mye plass på Kolbotn i Kolben. Det er jo begrenset med plass der også. Så det blir bra. Det er bare å komme bare for å ha koselig stemning. Ja, Hilse på Vidar. absolutt. Han kommer. Han kommer på alt vi gjør. Det er veldig hyggelig da. Jeg husker faktisk, når du sier det, første gang jeg hørte, det var når du spilte, Kristoffer, med Gouch. Og da husker jeg, slangen kommer. Så slangen kommer? Hva faen er det for noe, liksom? Og etter det... Så bryr. Ja, slangen. Ja. Og da tenkte jeg, ja. Og så skjønte jeg jo hvem det var da, når han kom til Kolbotn. Ja, det var første møte med han. Ja, fordi da kom jo han på første konsert på Kolbotn, vil jeg tro.
For da hadde du invitert han for å komme og se på bandet ditt da. Jeg tror ikke jeg hadde invitert han, men sikkert noen i Ja. kretsen. Men det er litt morsomt at når det er noen i publikum som man synes er stas, kommer og ser på deg, liksom. Han er jo en sånn kultfigur blitt. Ja, Ja. Grutle snakket jo om han i fjor mens de spilte på Helbotn. Ja. Dedikert en til Og jeg vet ikke om Jørgen, han det var er jo hver gang han står foran der og Ja, heier på må alle. nevne han. Ja. Han har jo vært på alt av liksom, konserter i Oslo og Main. Ja. støttende. Jeg tror ikke jeg har spilt i Oslo uten at han har vært der. Alt liksom, selv om han er ikke sånn kjempefan av Lamented Souls, tror jeg. Jeg tror ikke det er hans greie liksom, med doom metal, men han dukket opp på konsertene. Jeg tok mange år før jeg så han edru. Det jeg husker du var på Har du det? Vulkan en gang. Ja. Ja. Vi har jo mange historier med han. Det er jo gøy når han kommer ut. Men Ja, alltid foran. ja, han var alltid en av de som kjøper billett tidligst også. Så det er gøy. Men han kommer. Absolutt. bra. Så hvis man vil bare hilse på Vidar, så kan man også komme på. Vi lager en egen kø for han. Egen kø for Vidar. Vi la ut en liten videosnutt når vi hadde Death Hammer, så filmet jeg litt da. Det er jo flere da, og så la vi ut. Vi har jo begynt å legge ut litt videoer både her og der for å nå litt folk da. Og en av de videoene som jeg har sett flest ganger, det er den med Vidar. Så, ja. Så han har kjøpt billett, folkens, så da må dere gjøre det også. Det er bra. Vi lever av billettsalg, men vi vil også gjerne at folk skal komme på kickoffen da. Det er jo litt viktig at man gjør. Og så skjer det jo litt annet også når vi har Helbotn. Vi skal jo blant annet ha litt dark arts, for eksempel. Så kan man komme og se litt kunst og sånn. Det hadde vi jo første gang i fjor. Og så har vi jo hatt live tattoo med Nelvik Tattoos. Ikke Live Nelvik, som Gylve trodde det var første året, men Nikolai Nelvik. Og nå ser jeg jo at her er ikke mye tatoveringer å skue. Det er mest lydmann. Vet ikke, hvordan er ditt forhold til tatoveringer, Ole? Har du mye? Nei, Nei. jeg har ikke noen tatoveringer. Ingen? Nei. Nei, ikke sant? Og Kristoffer, da? Nei. Ikke du heller, Olav? Ja, jeg tror jeg skal prøve å ta min første nå. Ja, det har du sagt hver gang vi er her. Ja. Faen, man har jo aldri tid. Men ja, jeg skal Ja. Jeg tror vi snakket om det i sted. Jeg skal ha deler av Destruction cover på armen da. Ja. Ja, da er det vel jeg da, som for oss som liker å ha blekk på armen. Se her, jeg har jo fått en av Nikolai, den gikk jeg på i fjor. Jeg tenkte at nå var det på tide å få firma på armen. Jeg skal ta den i ski, da. Ja, hos faren til Johannes. Vi skal ta med slalomskia, da. Ja. Jeg har vært innom sjappa og pratet med henne. Få med dansk band også. Ja, så jeg skal ha med meg og en kollega. Vi skal sitte hånd i hånd og ta tatovering samtidig. Ja. Jeg skulle egentlig gjøre det når jeg ble 50, for jeg tenkte at Ja. Og nå er det snart 60. ja, det er nummeret før nå. Så. Ja. Da er jeg blitt 50 til og med, Olav. Ja. Ja. Så det Det er ikke verst at vi har holdt ut så lenge. Ja, det er. Men det betyr jo at det er muligheter å komme og tatovere seg hos Nikolai, da, hvis man vil det, på Helbotn. Og så blir det jo selvfølgelig Hellsås i år også, fra Fenlab. Så den er i produksjon nå, så jeg håper at jeg har den klar til kickoffen. Det er en chilisaus. Yes! Og den er veldig populær, den er veldig god. Han er flink, det er jo en barndomskompis av meg, Espen, og familien hans da, som lager det. Så verdt å sjekke ut. Det går an å kjøpe Fenlab, det er også nede på den... I baren. Nei, ja, i baren kommer vi til å selge det, men nede på Kolbotn, den frukt og... Nordfrukt. Nordfrukt, der går det altså an å kjøpe den da. Og så blir det jo selvfølgelig eget festivaløl fra Ølsmia som brygges, og det håper vi også har klart til kick-off. Har du bestemt hva slags? Ja, det blir en pale ale. Han mente at den var veldig bra, han Lars, når jeg snakket med han, så han mente at dette kommer til å bli den beste. Altså, og hjelp, sa jeg. Jeg har fått diabetes, så det passer jo veldig dårlig at du skal lage så god øl. Så det... Neida, men det blir bra. Da blir det eget festivaløl, og så Så er det DJ DJ Metal Bastard, selvfølgelig, og DJ Anfom. Og det er det jo noen som har lurt på. Hvem er det? Det er altså Bjørn Jeppesen, som driver også old school heavy metal radio. Old school metal radio, Ja. ja.
Og han har jo vært flink til å gjøre litt intervjuer og backe oss da, med premier og egne dedikerte programmer til Helbåten og sånt. Så det setter Ja, jeg pris på. alle burde egentlig sjekke ut radioprogrammet hans, for der er det mye Han er flink. Absolutt. Alltid interessant musikk, og alltid norsk. Ja. Vi er godt representert. Veldig glad i Norge. Han burde jo ringe deg og så gjøre Han et har intervju. ringt. Han har gjort det alt, ja. Med flight, Ja. tror jeg. Ja, han er veldig, veldig kul. Veldig hyggelig Bjørn også, da. Han har jo også vært en av de som alltid har vært på Helbåten. Ja, Og de tingene vi gjør. Og det er litt kult at han kommer fra København, er ikke der han bor, og så Yes. får han med seg det meste, da. Så det er kult. Så da er det jo alltids muligheter for litt annet. Og så blir det jo selvfølgelig Katakomben kommer ut og stå og selge plater, som vanlig. Og det er jo Einar og Nei, ikke Einar. Nei. Nei. Er ikke Einar med i Katakomben lenger? Nei. Nei. Hæ? Nei da, Einar har trukket seg ut. Har han det? Han, Det blir nesten litt rart å ikke ha Einar, men er det Kenneth og ja, Kenneth og de andre gutta. Ja, de er fortsatt med, ja. Ja, fordi Så har vi fått inn han Eirik, ja, ja. som han ser på. Så han har kjøpt Nei, jeg vet ikke, han er ansatt kanskje bare, men Ja. man ser han jo. De er liksom hva heter det, på Instagram hele tida. Men Duplicate Records, da, det Heter ikke Duplicate lenger. Nei, Nei, det har bytta navn, det òg. Rekvem. Ja. Rekvem, ja. Ja, det fikk jeg jo med meg. Men jeg visste ikke at han slutta på Katakomben, da. Men han har jo vært med der lenge. Ja. Ja, men Katakomben kommer i hvert fall. Ja. Det gjør de. Så da kan man hilse på Kenneth. Og, for jeg tenkte, hvilket band skal jeg prøve å booke fra dem nå? For nå har jo alle spilt på Helbåten nå. Hans Jørgen, er det vel, han spiller jo Discord. Ja. Discord er beste bookinga, syns jeg. Ja. Ja, men det var det mange som likte. Funker bra. Ja. De har vi også hatt en gang før. Vi hadde de med Obliteration en gang tidligere også. Oi. Det var altså en fin konsert. Da lurer jeg på om kanskje du spilte. Å ja. For du har jo også spilt litt med Obliteration. Ja. Ja. En periode når Didrik ble pappa, var det ikke det? Ja, det kan jeg. Jeg husker ikke. Ja. Litt samme som du har spilt med Nakromantion. Du var jo med der noen år, du òg. Ja, det ble faktisk Ja, det var ganske lenge. Ja. 9 år, ja. år eller noe. tror jeg. Det var for å få opp snittalderen. Ja. Og nå har det blitt 40, de òg. Ja. Tenk det. Så det er viktig, vet du. Og alle burde egentlig bli med i et band med noen som er sånn 14-15 år yngre, så får man sånn ny troa på metal igjen. For når jeg hadde før jeg starta å spille med Necro, så hadde jo metal-scenen vært så dårlig i mange år. Og så kom de, og da var det sånn ja, nå skal jeg få litt inspirasjon igjen. Ja. Og det fikk du. Det fikk jeg. Ja. Og da plutselig dukka det opp mange fete band etter hvert. da. Ja. Blant annet Kondor. Jeg husker vi møtte dere utafor Kolben og fikk den demo-CD-en. ja. Da var dere Yes. små gutter. Magnus hadde en kompis, Løg. Jeg vet ikke om du husker han. Han blødde neseblod i alle CD-ene på den Ja. demoen. Så det er veldig spesielt. Han har blitt nevnt på alle de dere solgte. Absolutt. Hvordan foregikk Var det det? med vilje? Ja, det lurer jeg på. Hvordan skjedde Nei, dette? han var Liksom? bare et unikum. Gi meg et lite slag i nesa. Eller, ja. De hadde med han på scenen og bandt den fast og sånn, selv om Ja. han ikke var i bandet. Det husker jeg faktisk. Det husker jeg han som dere drev og bandt på scenen. Og Ja, det var ikke meg, det var Magnus med Blod Nasty. Blodnasty. Det var det bandet med- Det var bandet. De var fra Vassbånd, de. Ja. Men Magnus han skal jo også flytte utover her igjen, har jeg skjønt. Ja, jeg har hørt det. Og dere har jo spilt. Var det du og Herman og Magnus som var Kondor? Ja, Ja. det var det. Vi burde jo prøve å få på en ny Kondor-konsert, tenker jeg. Det hadde vært gøy, det. Ja, Kanskje neste års Helbåten. Han er veldig opptatt med Aberration, så Ja, det vet jeg, men et år fram i tid, da, du gitt. får så noen frø. Ja, nå skal det bli Vi har noen bilder av han der i Blodnasty. Ja, Magnus skal bli far igjen nå, så Ja. har han ikke så god tid, stakkars. Nei. Men da er det alltid litt gøy å spille på hjemmebane. Ja, Ja. det er deilig. Husker jeg mener jeg stod og prata med Jeg tror det var deg, Ole. Visste at på en av gangene dere spilte på baksiden av Kolben.
Og da hadde jo dere spilt på noen sånne festivaler hvor det var 80 000 og altså Wacken og så kom han liksom til Kolbotn hvor du nær sagt kan lugge deg. Det liksom plass til 120 stykker der inne. Så husker jeg spurte deg sånn, ja, hvordan det? Det må jo være jævla fett, liksom. Og så husker jeg du sa at nei, det jo 15 meter frem til publikum. Så var det Christian som hadde prøvd å kaste trommestikkene. Han hadde ikke greid å kaste. Ja, det var med Immortal, tror jeg. Jeg var Immortal, at dere fikk vakta i bakhuet. Ja. Litt annerledes, ja. Ja. Ja, hva synes du da om forskjellen, eller hva liker du best? De store konsertene, eller det liksom gøy å gjøre disse litt mindre intime fortsatt? Ja, nei, alt vel kult, men ja, nei, det litt annen kjensle, altså, men i hvert fall hvis det sånn kjempesvært, så får man ikke så veldig med seg der publikumsopplegget og trykket fra publiken. Nei. Men jeg prøver jo å være i min egen verden uansett, så det bryr meg liksom om scenelyden kul og sånn. På sånne der utekonserter så det jo veldig avhengig av bra monitorlyd, og så det liksom, det kan veldig, så blir man redd for å kødde for mye med det, for plutselig så har du en forferdelig lyd som du ikke klarer å spille med i det hele tatt, hvis du ikke hører trommene og ting for høyt og sånt. Så det blir gjerne sånn at du bare, hvis jeg klarer å orientere meg i låta, så bare lar jeg det være sånn som det enda det ikke noe inspirerende lyd og sånt å spille med som regel. Så det litt men. Ja. Så stole på at det låter kult ut, liksom. Ja. Men det nok mer inspirerende å spille på sånne klubber, kanskje. Ja. Ja, nå blir det jo andre gang du skal spille i sal 1 da, på Kolben. Hva det? Det det blir jo det jo plass til en 500 der, men... Ja, det sånn halvintimt. Halvintimt, ja. Ja. Det ikke det? Jo, altså, de fleste show dere spiller nå vel for tusenvis nå, stort sett. Det spørs om det inn eller festivaler, men vi gjør stort sett festivaler akkurat nå, men ja. Ja, for dere skal jo spille noen andre festivaler hvor dere skal også spille den Black... Ja, jeg husker ikke hvilke akkurat, men jeg vet vi skal spille nå i Tyskland et eller annet sted. Jeg tror vi skal spille den skiva, og så det Hellfest dagen etter. Da tror jeg ikke vi skal spille hele. Nei. Men ja, så det noe sånn, det ikke Brutal Assault også, den i Tsjekkia. Ja. Skal vi også spille. Svære ting. Ja, jeg har sett at dere står på plakaten på litt større festivaler i Europa i sommer. Så. Men hvordan omstiller du da? Liksom sånn, oi, nå skal vi spille dette settet, og så det lett? Nei, det vet jeg ikke. Nei, men før så har jeg likt å bare ikke ha settlista ferdig, eller bare sånn bytte veldig mye på settlista, men så det noen har klagd på det også. Internt. For eksempel Rune. Ja. Og så nei, jeg vet ikke. Jeg tror nok vi kommer til å beholde en del, holde det varmt, i hvert fall de der som vi ikke pleier å spille så ofte fra Black Trash Attack, kommer vi sikkert til å spille på de andre settene også. Bare det bare for å holde det varmt og alt det der. Ja, for dere begynner å få en ganske lang katalog etter hvert da. Ja, vi ikke så produktive da, men vi synes jo at vi kan spille nesten alle låtene våre. Det liksom, det i hvert fall morsomt med noe ting, eller sånn, vi prøver å finne gamle låter vi ikke har spilt på en stund, og greier. Så jeg synes alt det meste spillbart, så det vi jo heldige med. Ja. Det på sin plass at de spiller på disse store festivalene.
har jo vært Norges beste band i 30 år. Ja. Ja. Det har blitt gjort av en Kolbotn-kar, så ble det gjort en sånn han gikk gjennom hvem som hadde de beste skivene og låtene og sånt, og da kom han fram til at det var Aura Noir som var beste bandet fra Norge. Ja. En fra Kolbotn. En fra Kolbotn som vi kjenner. Så gikk han rundt med sånn bowlerhatt på Tårnåsen på 90-tallet. Og liker veldig godt eggedosis. Ja, det er mulig. Ja. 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 Da tror jeg vet hvem det er. Men når dere startet Aura Noir, det er jo, nå har det jo 30 år siden den skiva kom, men hvordan startet det, liksom? Du har jo vært med hele fra starten. Ja, egentlig ikke, eller Nei? Kalle hadde noe sånn sideprosjekt ved siden av alt var det var fortsatt ved Buens ende og sånt, og Ulver han spilte i da, men det her skulle være enda rarere egentlig, tror jeg. Ja. Han lagde en sånn demo først som en sånn 4-spors opplegg, og så skulle han spille inn på Stovner Rockefabrikk noen låter til, og da lurte han på om jeg kunne spille tromme på en låt og gitar på en annen, tror jeg. Og så gjorde jeg det, og så fant jeg ut sånn underveis. Og han syntes vokalen hans hørtes ut som skipperen, og det ene med det andre. Så nei, vi bare spiller gammel trashmetall i stedet. Det her var jo på den tiden hvor alle hadde øvingslokale i Skippergata, sånn bakgård der hvor det bare var øvingslokaler. Og Skipperen pub, husker jeg. Ja, men så lå jo Elm Street 100 meter lenger rundt hjørnet enn Skipperen pub, da. Så det var veldig mye sånn at man bare stakk opp i øvingslokalet og spilte noe. Vi sov jo på det lokalet også. Så det ble masse band av det, og Aura Noir var ett av dem. Ja. Men hvor tidlig, for da var det Kalle og deg, og var Rune med? Nei, det var bare jeg og han til å begynne med, og så fikk vi med han til første konserten, tror jeg. Ja. For de trengte en gitarist. Ja. Så dere var først en trio? Eller duo. Duo, og så ble det trio når dere gikk live, da? Ja. Så det var egentlig ikke meningen at dere skulle gå live? Nei, vi skulle bare spille inn en skive, vi. Ja. Han Stian fra Dimmeborger, han tilbød oss et eller annet 20 000 spenn eller noe sånt for å gi det ut på den Hot Records platebutikken som han fikk gitt ut et par skiver på. Yes. Ja. Så det var jo kjempemange øl for oss. Ja, det ble noe øl, det. På Skipperen, eller på Elm Street? Nei, på Elm Street. Ja, for du jobbet der også, du. Ja, det var litt senere, 99. Ja, mener jeg har fått øl av deg på Elm Street. Sikkert. Så det men dere har jo holdt sammen den trioen i hvert fall, altså, og så har dere jo fått med Christian nå. Han har vel vært med siste, 7-8 året? Tror. Han må jo ha vært med siden 2011 eller noe sånt, tror jeg. Og det er så lenge. Jeg lurer på det. 15 år, altså. Ja. Han var liksom litt borte en stund, det var vel, men det har stort sett vært han. Vi har spilt med live og sånn. Ja, for da sluttet du å spille trommer, og så gikk du over på gitar, ja? Nei, på bass? Ja. Så, men Kalle har alltid spilt gitar i Aura Noir? Nei, eller live så har jo vi... Du pleide å bytte på, gjorde du ikke? Bytta på? Ja, fordi Rune spilte gitar, og så spilte jeg tromme på Kalle sine låter, og han spilte tromme på mine låter. Ja. Så vi bytta sånn halvveis, og så måtte Rune spille gitarsolo, og det synes han var kjempeflaut. Så da brukte vi gjerne litt ekstra tid på å plassere oss. Kalle var venstrehendt, og jeg høyre, og så det tok jo litt tid med å bytte det om på trommesettet der. Det ble aldri bra for meg. Nei. Men ja, så etter Kalle hadde ulykkene sine og alt, så ble det liksom lettere å bare når han ikke kunne spille tromme lenger, så trengte vi en trommis, og da spilte vi først med han Øyvind
Hva spilte han i Bloodthorn og sånt? Han var sånn trommetek for Mayhem og greier. Og var Immortal. Ja. Og så spilte vi på det var en eller annen Inferno hvor Kalle hadde sånn comeback-greier, tror jeg. Ja. Da spilte vi liksom halve settet med Øyvind og halve settet med Christian, og etter det har vi vel bare spilt med Christian. Ja. Men så var han ute en stund, og da spilte jeg trommer og sang, og det var ikke så slitsomt. Nei. Ja, det var slitsomt. Ja, se på meg det. Ja. Trommer er så styr live, synes jeg skjønner. Jeg er imponert at folk orker. Men jeg kan jo ikke opp og ned på de her skruene. Jeg har aldri hatt trommesett eller noen ting. Nei. Det var ikke en konsert på Inferno for noen år siden, hvor hverken du eller Valbo... Jo, han Øyvind Da var Myhrvold. Ja. Ja. Han spilte da, det var jeg hadde gitt meg etter vi var på Australia-turné og hadde jetlag i 2 uker i strekk. Og det var sånn spille Ja. til 1:00 om natta, og så ta flyet videre 4:00 om morgenen til neste destinasjon. Det var sånn Singapore og New Zealand og Australia. Ja. Og så kommer jeg igjen, og så hadde jeg sikkert tjent mer hvis du hadde stilt deg langs veien og solgt salat eller noe sånt. Så det var litt sånn Ja. etter det sa jeg, dere får holde på dere, altså jeg har jo fast arbeid og Ja. men det var litt sånn rett før korona og greier, så det ble ikke det helt store da jeg kom tilbake etterpå. Ingen som la merke til det. Ja. Men nå da, er det noen av dere som lever av musikken da? Eller har dere fast jobb alle sammen? Jeg sa opp jobben min her om dagen, jeg. Ja. Det er slutt. Jeg er på min første måned nå, uten. Så det er spennende. Og det første som skjedde var at bilen gikk til helvete, og så var det... Så det er sånne morsomme ting. Ja. Og nå gikk robotgressklipperen begynte å skjære seg i dag. Så det er masse, alle de der. Ja. Bufferkontoen sliter allerede. Ja. Du kommer og jobbe hos meg på ungdomsklubb. Ja. Men du er jo mye rundt og spiller nå. Du spiller jo også med det der bandet med Bård, gjør du ikke det? Med Jo. Blood, Fire and Death, ja. Battery cover-bandet. Dere er jo ganske høyt opp på plakaten, har jeg sett da. Ja. Nei, så jeg klarer meg, jeg har regnet ut at jeg skal klare meg i år og neste år også, tror jeg. Uten men så kan jeg jo bruke tiden til å lage enda mer musikk og sånn da, sammen med Olav for eksempel. Så Ja. Det er bra, det liker vi. ja. Da blir det mer Coffin Storm. Ja, Det er planen. det Ja. er planen. Men du, Olav, du har jobb ved siden av. Ja. Ja. Sånn, jeg har aldri tjent en krone på å spille musikk, jeg tror jeg. Nei, Eller kanskje litt. litt, men jeg tror utgiftene har vært nesten større. Ja. Det er ikke det som er driven. Nei, for jeg orker ikke det med penger og dritt. Nei. Det er bedre å bare tjene på vanlig jobb, og så resten blir bare moro. Ja. Pluss at faen, det er ingen som bryr seg om disse bandene jeg spiller i, egentlig. Det er ikke noe sånn... Man selger jo ikke noe skive lenger, eller noe sånt. Ja. Så det må jo være på grunn av at man synes det er gøy. Ja, jeg tenker jo det er sånn som det er vel live inntektene stort sett kommer fra, eller selger dere mye plater? Ja, det er jo live inntektene kommer fra, så Ja. får man vel litt spenn når du gir ut plater, men det er jo ikke så ofte. Nei. Men det er ikke noe sånn der, ikke noe sånn tonopenger eller noe fra Spotify eller sånt. Nei. Så det kan man ikke regne med. Nei. Det er jo liksom ikke nok til å kjøpe brød i en uke en gang, Nei. tror jeg. Nei, det er ikke mye. Tono skal vel... Det er vel mange andre som får penger før banda der. Ja, Spotify De har vel en får modell, og det Ja, samme gjelder vel Spotify også. Så, 0,02 øre per Modellen er sjefen først. Daglig leder. Tono har vel 50 ansatte eller noe sånt, tror jeg. Så investert litt eiendommer og... Og Spotify bare stjeler
stjeler musikk fra folk og skal lage AI-musikk. Ja. Ja, for det jo Og søppelselskap. Ja. Det kommer det nå. Hvis det lov å si. Ja, jeg skjønner ikke Spotify. Jeg prøver å få bandet mitt inn der. Tenkte jeg skulle bli rik på... Det liksom fint å ha tilgang, men de kunne bare gjort det på en rettferdig måte. Så det var greit, liksom. Ja. Og slutt av kanskje kjøpe seg inn i våpenselskap og mulig sånn annen drit de holder på med. Ja. Bare idiotiske svenske sjefene kan åka strakt åt helvete. Fint om vi kunne gå tilbake til MySpace. Ja. Det var fin tid. Man har Bandcamp, da. Da tjente vi penger, dere! Men det var liksom første gang jeg fant ut oi, jeg kan sjekke et indonesisk hardcore-band. Liksom. Det var dødsfett. Med, liksom. Før så måtte du jo på platesjappa og kjøpe skiver. Det var jo som du sa, at du måtte jo liksom høre fra noen som hadde kjøpt en skive, eller det har jo åpnet opp veldig mye muligheter i dag, da. Sånn, at du faktisk kan sjekke musikk fra hele verden, hvis du vil. Ja, man kommer jo til sånn dekka bord som musikkfan, liksom. Altså, man kan jo sjekke ut det mest obskure thrash metal-bandet som ga ut en demo i 1985, liksom. Ja. Men det blir litt sånn overwhelming også. Akkurat sånn Netflix, det ofte at du bare sitter og scroller gjennom, eller hører et kvart låt og bare videre til neste. Men sånn det blitt. Ja. Ja. Det var en Bandcamp, da. Det må jeg si, det eneste som egentlig bra. Og disse musikktjenestene. Ja, det jo bra at man har alternative ting også, ikke sant? Altså, selv om markedet jo hva markedet og det skal jo mye til å konkurrere med Spotify. Ikke sant? Som artist så alle jo der. Altså, du kan ikke det vanskelig å være der da, ikke sant? Men, alle har jo et Spotify-abonnement, men alle burde jo egentlig si det opp. Ja. Men jeg skulle gjøre det her for ikke så lenge siden, og så bare sånn sjekker de andre, og så bare, faen, de har ikke den skiva. Faen, de har ikke den skiva. Så blir du værende der allikevel. Ja, så blir det sånn, faen, jeg må jo ha tilgang til liksom 5000 låter i forskjell, da. Ja. Til andre strømmetjenester, liksom. For Spotify har jo faktisk litt obskure greier. Men... Nei, det jo det samme med sosiale medier også, ikke sant? Altså, se sånn på Facebook, det jo noen band som liksom ikke der. For eksempel, det finnes andre kanaler. På den lista vår nå, så liksom, de fleste jo der, men det jo noen band som bare sånn, det går ikke an å tagge de. De har ikke Facebook-profil. Og noen av de unge også. Det var også det der med det var dødsmesse. Det var også sånn der... De ikke på Facebook, de unge, liksom. Det liksom ikke derfor man begynner å spille i band. Nei. Så det vanskelig å få det med seg at man, vi må drive med det også. Ja, du må det. Ja, det bare sånn stress. Ja. Men noen må gjøre den jobben nå, ikke sant? Det dukker jo ikke, det kommer ikke å ringe på døra og sier at det konsert her i kveld. Du må jo på en måte liksom få det ut, da. Ja, man klarte det før sosiale medier. Man klarte å få ut ordet om at det var konsert, liksom. Altså, Da var folk ute og gikk i gatene, da. Henge opp plakater. Sitter de bare inne. De gjorde jo det. Høres jo gammel ut. Disse fine plakatene våre, de jo laget av Linda. Linda Rød. Hun lager jo veldig fine, hun jo kunstner og lager veldig fine plakater, men jeg tullet jo litt med henne i dag når jeg snakket med på telefonen at jo da, hadde jeg lagd plakatene, så hadde det vært sprittusj og kopimaskin. Det var jo sånn vi lagde plakater i gamle dager, og det kom jo folk på konserter. Vi greide jo å spre det rundt på et vis. Men jeg tror det viktig å liksom gjøre de tingene, da. Det tror jeg viktig at liksom, ok, Facebook og TikTok og Instagram, det jo her. Det stress for sånn bandfolk. Ja. Det er ikke derfor man spiller i band. For det det og sånne økonomigreier. Ja. Eller bare deale med alt mulig. Det litt sånn, nei, man må sikkert ha noen til å gjøre det. Ja, og da må man ha viss størrelse på bandet hvis man skal ha noe sånn, hvis man ikke har en i bandet som jævlig ivrig på det. Jeg hater alt sånn der drit som handler om penger og økonomi og promotere og Ja. Det kjedelig hvis alle i bandet der. Ja, vi jo litt sånn Noen må jo også liksom få det ut, da. Vi jo litt sånn i Coffin Storm, da. Det ingen av oss der som digger noe av greiene, kanskje, egentlig. Men da det jo veldig greit å ha Peaceville i ryggen, da. Ja,
Der, Det hjelper. Ja. det var jo, ja, flaks at en av medlemmene spiller i et kjent band. Ja. Men det er jo litt sånn, jeg hadde jo noen, jeg synes det er litt gøy, for nå begynner vi å se at ungdommer begynner å spille band igjen. Det har jo vært en lang periode hvor det har jo ikke vært så veldig mye. Jeg vet at du har jo også band nå, Johannes. Det har vært kjempedødt. Ja. Det har vært ledige øvingslokale på alle fritidsklubbene her i kommunen i hvert fall. Ja. Men nå begynner det å ta seg opp. Ja. Det der arrangementet deres, Dødsmesse, var jo et levende bevis på det. Absolutt, det var jo utsolgt og fullt av ungdommer det. Og jeg ser det jo, nå er jeg skal jo ha med meg 2 band fra oss på Sumprock den 29. mai. Og når jeg så på plakaten og snakket med Sebastian, så skjønte jeg at du også hadde et band som skulle spille på Sumprock, som kommer fra... Ja, har jeg det? Ja. Har du ikke sett plakaten? Ammetåka, du. Men det er litt morsomt å se, og på Vaspon hadde masse band, og liksom, så det begynner å skje litt. Da, men... Det er veldig kult, altså. Men det bidrar så mye, det drar med seg så mye positivt inn som, altså, sånn, ved siden av musikken. Det er så mye sånn DIY-spirit liksom, i det. Ja. Og er det noen ungdommer i 2026 trenger, så er det litt DIY-spirit. Altså. At ikke foreldre står foran og koster. Ja, nei, absolutt. Jeg synes det er veldig fint. Og jeg har jo noen gutter i 8. klasse nå som øver på Midtgard, så vi gjør om scenen til, så kan de komme og øve da. Og nå skulle de har jo noen låter, og så skal de nå skrive tekst. Og da observerer jeg at de sitter liksom alle sammen rundt bordtennisbordet. Og så har de han som er syk, han har de på FaceTime. Og de skal skrive tekst da, så tenker jeg at dette var litt interessant. Og så tenker jeg sånn, ja, men noen ganger så er det jo sånn at en i bandet skriver tekst, noen er god på musikk, noen er flink til å ringe rundt og ordne konserter, plakater og så videre. Og så tenkte jeg, ja, trekker meg litt tilbake og ser hvordan dette går da. Så jeg og Anders Mjobla, vi står og ser på det, ser vi, sitter dem rundt da. Og så hører vi plutselig, rekk opp hånda de som stemmer for dette forslaget på første linje på teksten. Så jeg er bare sånn, ja, vi driver med demokratiopplæring også, vi nå. Men ikke sant, det er litt gøy å se liksom, hvordan gjør det det. Altså, husker når jeg spilte i Brawl, så var det jo, Geir var veldig flink til å skrive tekst, liksom. Jeg skrev noen tekster, men vi satt jo veldig sjelden sammen og skrev tekst. Jeg tror vi satt kanskje sammen sånn helt i begynnelsen. Ja, jeg tror vi hadde jo første sånn tekst. Ja. Vi har en linje, en linje her som hvor vi har noen fete ord med, og så, så kan vi bare slange sammen alt mulig. Med ordboka. Ja. Den som var best i engelsk, liksom. Nei, jeg var flink i engelsk. Ja. Men det er jo noe med det, altså, man må jo begynne et sted, så det er litt artig å se da. Men hvorfor har de blitt, hvorfor har det fått en oppsving nå? Godt spørsmål. Ja. Lyst til å si liksom, verdenssituasjonen på en måte. Kanskje. Men jeg vet ikke. Nei. Kan hende at det er litt sånn idealistisk tenkt. Ja. Det burde jo egentlig være litt sånn altså, egentlig nå burde det komme haug av punkyband og hardcore-band, sånn som de gjorde under Reagan-tida i USA, liksom. Ja, nei, absolutt. Men jeg tror også at Tons of Rock har litt av æren for det. Jeg tror det er mange... De har blitt store, selv om det er Paris-jul og full pakke opp på Ekebergsletta. Så genererer det noe. Ikke sant? Ungdommer er der. Plutselig er det moshpit. Jeg var jo på Rock mot Rus på Andøya. Og når vi med Tårnåsenfestivalen i sin tid, Kristoffer, var sånn Norges nest største sånn rusfri festival, så var de større enn oss. Jeg har alltid hatt lyst til å dra dit og se. Og det var mange hundre ungdommer der, og de hadde reist fra Bodø og Vadsø og Tromsø og hele Nord-Norge. De kjørte busser og holdt på. Og når Feral Nature spilte, så var det vill moshpit med de ungdommene. Og til og med en jente som skadet seg, som liksom måtte kjøres på legevakta, og den var jo bare 2 timer unna. Bra. Så han taxisjåføren vi hadde dagen etter, han hadde kjørt denne jenta til legevakta i Stokmarknes dagen før da. Men det var ganske ville ting, og da tenkte jeg, jøss, her er det håp for ungdommene. Og de hadde også sånn der nattrock, sånn mønstring,
Så det var liksom noen og 20 band som spilte liksom fra 12 til 7 om morgenen. Og så var det et band som vant. Så det var masse interesserte bandungdommer. Men de greide også å kombinere med sånn Beethoven spilte, som var litt sånn populærmusikk, da. Som litt rap og så de hadde mye forskjellig, liksom. Men det var mye svartkledde ungdommer som hadde patcher og ja. Du ser jo liksom på undergrunnen i Oslo nå. Altså, når vi var på Blitz og så Fanatisme og var det Doombound og Void Spire. Da var jo stappfullt av kids inn på Blitz der. Og hvis man drar og ser Nedgravd, for eksempel, ungt fettband. Altså, veldig bra. Booking-materiale. Ja, de også trekker jo liksom så mye ny death metal som liksom på gang i undergrunnen og sånn. Det fett. Ja, Nedgravd hadde vi jo sammen med Death Hammer. Og da var det jo Verge og sånn. Han ene der jo bare 16 år, tror jeg. Men fader, de gutta var bra, altså. Ja, altså fantastisk liveband. Nå har de kommet med skive også. Ja. Og mammaen var veldig hyggelig også. Kom og kjørte trommesett. Så veldig mye hyggelige foreldre vi møter også da, når vi har med disse ungdommene. Det skal jo sies. Men ja, jeg tror det lover godt for scenen. Det gjør det. Så det kan være at dere kan pensjonere dere gutter snart. Ja, på tide å få noe nytt blod. Skal dere få sånn stol av meg bakerst i lokalet i stedet? Jeg må pensjonere meg som arrangør også, Kristoffer. Det må komme noen nye, vet du. Neida, men det bra. Skal vi se, er det noen siste ord da? Er det noe vi burde gått gjennom, Johannes? Jeg tenker det fint avslutningssegment, det der. Positivitet. Ja, et bedre føre var enn etter snar. Ja. Det bra. Og så har vi jo Whoredom Rife, det har vi glemt å nevne faktisk, tror jeg. Men de kommer jo også, det jo andre gang de også. Det var ganske kul monoton black metal som stemning. Ja, det tror jeg også veldig mange som liker. De måtte vi vente litt med da, for de spilte på Inferno, så vi måtte vente med sånne eksklusivitetsgreier. Så når vi får det, så det blir også veldig fint å ha disse trønderne tilbake. Da. Ja, de koselige. Ja, så det blir jo headlineren på fredagen. Så det blir bra. Og så skal du få headliner på lørdagen da. Ja. Det liker du. Nei. Jeg liker å spille tidlig, så kan jeg gå ut og sjekke ut alle bandene og drikke øl etterpå. Ja. Det egentlig best. Ja. Men nå kan jeg ikke drikke nesten noen ting. Nei, og så skal de stenge med en gang, kaste ut folk når jeg vil ut og drikke øl og kose meg. Hører dere det, folkens? Dere må bli igjen og drikke øl med Ole Jørgen i baren. Hvor lenge er den åpen? Vi kan holde oppe til 1:30-2. Så det fullt mulig. I fjor så var det veldig mange som satt og babla med Enslaved, faktisk. Ja. Og de var helt i stengetid, det. Og da var det en og det del går folk. faktisk transport inn til Oslo til alle døgnets tider fra Kolbotn. Det ikke noe stress å komme seg inn der. Det bedre å sitte og ta 7 øl sammen med Ole Jørgen etter Aurings har spilt, enn å dra hjem. Ja. Men det faktisk bra at du sier, for det glemte jeg å nevne. Det faktisk busser som går hele natta til Oslo, og tog. Så det ingen, alle kommer seg hjem, og det tar 30 minutter med bussen, så du midt i Oslo sentrum. Ja. Så det bør jo folk få med seg. Og den veien så det vel ikke så mange som spyr og slåss og røyker bakerst og sånn som det var i gamle der. Hjemover fra Oslo. Når vi skulle hjem til Kolbotn. Ja. Vi har vel alle sittet bakerst i den bussen, for å si det sånn. Jeg husker vel noen med Mohawk som spytta noen i trynet, bare for moro skyld. Ja. Det var dårlig gjort. Det noe Nei, det var jo en ypper, for å si det mildt. Ja, han var sikkert fra Ski. Jeg tror han var fra Barne. Spilte i høygir, tenker jeg. Ja. Du hadde vel en sånn hanekam? Ja, det var en kort karriere. Kort karriere med hanekam. Hanekam. Ja, det er ikke så feil, det. Litt hanekam. Nei, det blir dårlig med hanekam nå for tiden. Ja, det blir vanskelig. Det blir på sidene. Det blir sånn. Ja. Nei, vi får la det være siste år, oppfordring til folk, og så blir det jo også noe nytt i forhold til hotell. Så hvis folk har lyst til å komme til Kolbotn og bo, så det fullt mulig å bo på The Well.
Oh, wow. Ja, og da det et tilbud faktisk som ligger ute nå, hvor du kan få 2 festivalpass, og du kan bo på The Well, og da får du også bade og kose deg og sånn hele helga. Må man være naken? Nei. Aldri vært det. Nei, det det som så fint, skjønner du, fordi du kan ha badebukse, men du må kjøpe badebuksa som på The Well, da. Spørsmålet kan du unngå nakenhet? Du kan Bare på unngå det tirsdag. på tirsdag. Men nei, Ja. du vet hva, vi var og sjekka ut, jeg og kona, for etter vi har begynt å samarbeide med The Well, så måtte vi jo dra og sjekke det ut, så vi var og spiste der. Det skikkelig fint, Kjempegod mat. ass. Ja, dritfint. Og det var ikke kleint i det hele tatt. Jeg tenkte ikke på hvis det var noen som var nakne, eller... Jeg kjøpte badebukse da, og syntes det var helt greit, men det mange som har hatt litt fordommer og sånn, men jeg synes det var helt sånn naturlig. Du møtte ikke liksom kona til Nei. Jeg møtte ingen kjente, faktisk. Ingen kjente møtte jeg. Nå kan det jo være at dere møter noen kjente nå, da, for nå det jo flere som skal bo der under Hellbotn. Skal Slangen bo der? Slangen bor som regel inne i Oslo, men det i hvert fall mulig å kjøpe. Altså det jo ikke mer enn 2-3 av de spesialbillettene ute. Så det lønner seg å kjøpe det, og jeg tror det var 6.000 kroner, så får du 2 festivalpass og spa-hotell en hel helg, og det ganske god pris. Så det vil jeg anbefale folk å gjøre, og for de som ikke har vært på The Well, så vil jeg faktisk anbefale å sjekke det ut. For det faktisk veldig ordentlig, og den restauranten på toppen der, den i Mori, den hadde kjempegod mat, altså. Ja. Det kan jeg anbefale. Så spis der og kos deg. Tirsdager, da var ikke lov å være naken, det sånn? Ja. Men de ikke nakne på restauranten uansett? Da. Nei, det bare når du bader. Men det ikke alle steder du må være naken. I badstua og sånn, du kan ha håndkle rundt deg og sånn, da. Så det ikke dritmye nakenhet, liksom. Men hvis du virkelig begynner å kikke etter, så kan du se noe annet, selvfølgelig. Men da må du gå inn for det, tror jeg. Men det ganske separert, det badeområdet versus hotell, liksom. Ja. Men fantastisk fint, og de fine rommene og sånn, så vi får se hvis dere kan dele litt rom med Aura Noir, så kanskje dere kan få bo på The Well. Ja. Høre med gutta, om det greit. Helst. Neida, men vi skal i hvert fall samarbeide med dem. Det jo et hotell også, så man kan jo velge å ikke være på det spa-biten hvis man vil det, men det fullt mulig for de som skal bo der og bade også. Men da må man kjøpe badebukse der da, hvis man vil ikke være naken. Kjøper de egen Hellbotn-badebukse, eller? Det burde det vært. Ja. Men den veldig fin, den har vært. Og den har vi fått mye views på, den videoen vi lagde når vi var der. Den har sett mange ganger. Så den badebuksa fin? Det det. Jeg klasker litt i rumpa med den badebuksa. Hvis du ser den på sosiale medier, så ligger en video med meg, og når jeg der, da. Så men det var veldig moro, og det var veldig overraskende. Og det på Kolbotn, liksom. Så man tenker ikke på det, men det utsikt utover hele. Så det får være siste ord. Hvis dere bor på Kolbotn, sjekk ut The Well. Og sitt og drikk øl med Ole Jørgen og Kristoffer og Olav. Ja. Og ta siste bussen hjem og kjøp billett, da. Det viktig at dere gjør på Ticketmaster. Ja, altså har man mulighet til å se Aurings og Gouge, så det barnslig ikke komme. Ja. Veldig mange andre, da. Ja, og veldig mange andre. Nå gikk jeg litt ut fra mitt, og Obli, selvfølgelig. Og... Ja, for nå blir du uvenner med... Ja, Obliteration jo Obliteration og Aura Noir i bandet har jeg sett flest ganger live. Ja. Alltid bra. Også skitsystem, tror jeg også. Det ble også veldig bra. Nei, jeg enig med deg, Ole. I år har vi treffet veldig på bookinga. Jeg synes det en veldig god tråd. Den liksom pure. Ja. Det liksom ingen grunn til å ikke komme i år. Jeg tror nok vi kommer til å se utsolgt i år. Ja, kom igjen. Ja. Det tror jeg. Yes, nei, takk. Drit i alle andre festivaler. Ja. Kom til vårs på Kolbotn. Ja. Nei, takk for det, boys. Skal vi synge Kolbotn-sangen? Ja. Kolbotn for meg. Jeg kan bare skolen i skolen. Jeg kan bare Sofiemyr skolesangen. Skolen i skogen. Vi store, vi små. Det var Tårnåsens skole. Kreativ radio. Follos egen radio. Ja. 501,4. Ja, det var det var. Det husker jeg. Og så kunne du ringe nå. Herregud. Jeg var en pizza der fra Valentinos eller noe. Ja, Valentinos, ja.